Hei, og velkommen til livesending med Israelsmisjonen og Indremisjonsforbundet, eller IMF Ung, kan vi si da. For vi skal ha en liten samtale her. Jeg heter Vegard Soltveit, generalsekretær i Israelsmisjonen. Og så har vi fått med oss en som har to titler. Han er både assisterende generalsekretær i Indremisjonsforbundet og daglig leder i IMF Ung. Andreas Evensen, hjertelig velkommen. Takk for det. Kjekt å være her. Er du på hjemmekontor? Jeg er på hjemmekontor på et barnerom som jeg sikkert kan se bak meg. Ja, for det er ikke du som har fly på veggen. Nei, det er ikke det til vanlig, nei. Ja, for du bor i Øygarden? Ja, jeg bor i Vik i Øygarden. I på en måte gamle Øygarden kommune før det ble slått sammen. Ja, for nå er det slått sammen. Vest-Bergen. Mm. Ja, riktig. Og der er du gift og har... Hvor mange barn har du egentlig? Vi har fire. Fire barn. Fra 9 til 0 år. Fra 9 til 0? Fire gutter. I verden. Ja. Så da er det litt... hvordan er det å være hjemme med... Da har du jo hatt, sikkert vært hjemme en del da, med alle fire og vært det seks sammen en masse. Hvordan fungerer det egentlig? Her skulle kanskje min kone vært med og svare på det spørsmålet, for det... jeg kan ikke si at det liksom, alt har gått kjempebra, men... Nei, hun er hjemme med permisjon, sånn at det har gjort det litt lettere for oss da. Hun er jo egentlig kontaktlærer i andre klasse. Ja. Sånn at det har, synes jeg, vi har jo synes det har vært en fin tid å ha sammen. Har jo fått mye ekstra tid, og det har jo vært både høylytt og alt det andre der. Men jeg vet ikke om jeg på en måte ville, for vår del, sant? Siden vi har vært friske og de tingene, så jeg vet ikke om jeg ville valgt på en måte noe annet enn det vi har fått da. At jeg har fått en ekstra sommerferie på en måte. Med litt ekstra stress og alle utfordringene. Så. Du, vi skal komme litt tilbake til akkurat det der, for i løpet av de minuttene vi skal ha sammen, så skal vi snakke både om tru i heimen, altså truslivet vårt, og det vet jeg at Indremisjonen har vært opptatt av, og er opptatt av og en viktig strategi, altså hvordan trua får uttrykk i heimen, i familien. Og så skal vi også snakke litt om Israelsmisjon og Indremisjon, går de sammen? Kan det bli noe i lag der, og hvordan kan det se ut? Det er det som er planen for den samtalen her, og veldig kjekt at du er med, Andreas, har du mulighet til det. Og det som ser live nå, nå ser jeg at det er 13-14 stykk som ser live, det kommer kanskje flere også. Hvis det har spørsmål til meg og Andreas, er det noe de lurer på, så skriv det inn i chatten under her, og så tar vi med spørsmål. Så hjertelig velkommen til det, bare skriv det inn. Men Andreas, fortell litt om Indremisjonen sin strategi og tanken når det gjelder ja, alt dette med vana og tro i heimen og det de jobber med. Så det er veldig spennende og viktig, og litt hvorfor det gjør det også. Det kan jeg fortelle litt om. Nå får jeg, ja, siden jeg er i begge leire, da, både IMF og IMF-ung, kan jeg måtte snakke litt på vegne av begge. Da. Nei, men det har vel skjedd en slags oppvåkning de siste 10-12 årene, da, på en måte på et tema som vi opplever har vært forsømt lenge, der en har på en måte fått en større forståelse for hjemmets betydning for at neste generasjon skal bli kjent med Jesus. Det er ikke for å snakke ned på en måte alt lokalarbeid og snakke ned familiearbeid og det som har vært før, men det er på en måte en slags erkjennelse av at her tror jeg faktisk at det er foresatte foreldre, besteforeldre, de som har mest tid med barn og unge, som har størst påvirkning. Det tror vi både fordi at undersøkelser viser det, at der det skal arrangeres hvem har hatt størst betydning for deg, og din tro, så er det mor og far som kommer på toppen, og besteforeldre og ungdomsleder og sånne andre, de kommer litt lenger ned der. Og så tror jeg at at det er en grunntanke i Bibelen at det er hjemme det skjer, og vi knytter det gjerne til 5. Mosebok 6, der det står om å innprente Guds ord i barna og i neste generasjon, at foreldre og besteforeldre skal fortelle om Guds store gjerninger til neste generasjon, så skal de på en måte fortelle det videre. Da. Så det er en slags virkelighetsoppfatning da, knyttet til... både undersøkelse og sånt, og til Bibel, og så er det også en erkjennelse av at det ender opp masse barn og unge som bare, vi har innom på leir og lag og forsamlinger, så bare, de bare renner ut
mellom fingrene våre. Altså det folk vi kan ha brukt mye tid på, gitt Guds ord og de tingene, og så bare der forsvant de. Og vi tror det at å styrke familien da, sin rolle, det kan ha en betydning for at flere skal bli bevart og utrustet til å følge Jesus gjennom hele livet. Ja, jeg tenker at mange kan sikkert kjenne seg igjen i det. At den har hatt mange barn inne, for eksempel på barnelag eller på leir og så videre. Og så hørte jeg Rudolf Landre, tror jeg det var en gang, som sa det når han introduserte dette opplegget i MF, at vi renner jo, altså vi lekker jo som en sil, sa han. For det er mange som er på barnelær, mange på barnelag og søndagsskole og så videre. Så det er litt færre som kommer på ungdomsmøtene og tenåringsleir og ungdomsleir og arrangement og så videre. Og så den overgangen igjen til å være voksen og være aktiv i en forsamling av bedehus, der er det enda færre igjen. Og så synes jo jeg også fra et Israelsmisjonsperspektiv at det er spennende denne koblingen, den heilbibelske koblingen det har på det. Og det står jo veldig lite i Bibelen om barnearbeid. I alle ordets forstand. Om tenåringsarbeid, barneleirer, og det å dele opp veldig mye, sånn som vi har gjort i tradisjon. Der deler vi jo opp generasjonene veldig, og det er noe sunt med det. En trenger kanskje litt ulik pedagogikk, ulik undervisning og sånn. Men samtidig kan en jo falle i grøft også, at en glemmer dette kollektive perspektivet og det som er den mest fundamentale grunnceller i samfunnet vårt, som Gud har innstiftet familien. Så det synes jeg er fint, og det på hver måte trekker jo det inn, disse jødiske røttene til troen vår. Og det trekker det jo tilbake til Mosebøkene med dette verset du delte også. Og så ser vi jo det gjennom Bibelen også. I familien skjer det, og i jødisk kontekst er jo også familien veldig viktig. Du får jo det også med hver veke egentlig, når det er sabbatsmålt i lag med dine nærmeste. Her skal det være sammen i familien. Og det er jo litt det du også ser på. Og jeg tenker, hva tiltak har de gjort her for å styrke familien? Det har jo gjort masse, og investert masse. Ja, jeg kan gjøre det. Det har jo vært en liten reise der også. Altså, noe av grunnen til at det var en slags sånn oppvåtning på dette temaet da. Og det tror jeg jo, det er jo ikke sånn at det er liksom nytt i kirkehistorien at nå IMF og andre som fokuserer på det samme, liksom at nå fant de det opp, og så var det 2000 år siden noen tenkte på det sist. Det er jo på en måte, hvis vi leser Andreas Lavik da, som er den første generalsekretæren, eller sekretæren til DVI eller IMF, så skrev han en bok om kristen barneoppdragelse, der han legger veldig vekt på det med hjemmet. Så er det en slags sånn her, vi går tilbake til røttene våre, på en måte. Våre 100 år gamle røtter, så tror vi det tilbake til Bibelen og til historien, sånn som vi kjenner den. Men altså, det var jo da til USA en måte da, for at dette skulle skje, for noen som var på en sånn konferanse med fokus på det med tro i hjemmet og hjemmets betydning, der en fikk se noen ting, dro med seg litt flere, og gjennom dette miljøet da, så fikk jeg kontakt med en internasjonal misjonsorganisasjon for barn og unge som heter Avana, som ble stiftet på 50-tallet, som driver på en måte barn og ungdomsarbeid i over 100 land, knyttet til å jobbe med mange forskjellige konfesjoner eller trosamfunn, men så jobber på en måte med å gå sammen med lokalmenigheter og organisasjoner for å drive et helhetlig barneårsarbeid. Og da er det på en måte vektlagt at her tenker en 0-18 års perspektiv, en har materiell som en da har til alle disse grupperne, at en får en helhetstanke. Det blir ikke Zacchaeus annenhver søndag på søndagsskolen, eller i barnelaget. Nå har jo søndagsskolen i Norge et opplegg som også er helhetlig, men vi strekker litt lengre. Og så legger jeg vekk på det at her skal vi koble inn familien, at foreldre og foresatte kan ha materiell via da forsamlingen og søndagsskolen som de kan bruke hjemme, så de får den koblingen. Det tenker jeg er ganske viktig at ikke barn og unge også for så vidt liksom får, altså, kristningene, det skjer på bedehus eller kirkene eller der de andre er med hjemme, er det noe annet på en måte, men der kan skape den broen nå på en måte fra forsamling og inn i hjemmet gjennom en sånn type tiltak. Og så er det vekling av små grupper, at barn og unge skal få lov til å snakke om troen, stille spørsmål, ha ledere som ser dem, og så videre. Så det har jo vært holdt på noen år nå, og vi er en del i IMF som bruker det som heter Avana, og Avana Norge på en avdeling i IMF som jobber med det. Og så ønsker vi å få kontakt med andre organisasjoner, kirkesamfunn, og kunne spre det materiellet og den
det konseptet på en måte da. Men der utgangspunktet er nettopp hjemme. Hvordan kan vi styrke hjemme og få foreldre til å få tro på sin egen innflytelse? For den har jo vi uansett. Om vi vil eller ikke, så har vi en enormt sterk innflytelse. Hvordan kan jeg få tro på den og bruke den på en best mulig måte? Og da kan Havana være et godt tiltak da, for at det skal skje. Mm. Er det mange som bruker dette Havana nå, omkring? Ja, så tror vi er litt under 100 på en måte innmeldte, men det kan være en innmeldt kan være et lokalt barnelag, det kan være en menighet med masse forskjellige barnesarbeid, det kan være, ja, forskjellig da. Men så det er jo ganske mange, ja. Det er mange som er med, og det er rom for flere. Ja, absolutt. Så det er, materiellet er jo preget av vårt ståsted, både på bibelsyn og ellers da. Det er på en måte ikke, det er ikke et gjennomsyret evangelisk luthersk opplegg i alle ender på en måte, nettopp fordi at det skal kunne funke i forskjellige sammenhenger. Men vi legger vekt på Bibelen som Guds ord og på at det er evangeliet som frelser oss, sånn at det er veldig tråd med på en måte verdiene. Og så kan ulike konfesjoner bruke det litt så som de vil da. Ja. Spennende. Og dette er jo et resultat og en frukt og en investering dere har gjort, fordi at dere vil satse mer på familien, mindre gruppe og oppfølging og et helhetlig tilbud. Mm. Og så samtidig så vet jeg at IMF har også en annen type satsing som har gått på en del forsamlingsbygging og på bedehus forsamlinger rundt omkring i Norge. Og det har jo vokst også de siste ti årene. Og jeg tenker i den forbindelse så kommer det jo nye forsamlinger til. Og gjerne i en indremisjonsforsamling, så tenker jeg litt på hvordan tenker du om misjonsperspektivet? Det å nå utenfor indremisjon har jo et perspektiv på misjon, som handler om indremisjon, der en bor, helt klart. Men nå tenker jeg på misjon i litt større sammenheng, det å være del av et globalt fellesskap, både med unådde folkeslag, folkegrupper rundt omkring, og det som ligger særlig i statsmisjonen på hjertet, tilbakemisjon, og gi evangeliet tilbake til utgangspunktet til det jødiske folk. Har du noen tanker om det? Ja, jeg ser kanskje liksom utdanne på vegne av hele indremisjonsfamilien, nødvendigvis her da. Men det er jo klart at det... Jo da, ok. Da gjør jeg det. Nei, men det er jo klart at det er jo en... På en måte sånn de siste årene så sier jeg at dannet en del forsamlinger av ulike årsaker. Tidligere har det gjerne vært på en måte bedehuset har samlet alle typer misjoner enn på en måte fått både indremisjonen og yttremisjonen og islamsinstitusjonen og ja, vet ikke hva. Det er jo mye forskjellige organisasjoner og forskjellig fokus der. Mens nå dannes det jo en del både rene IMF-forsamlinger og noen fellesforsamlinger med både NLM og Nordmisjonen da. Sånn at jeg ser det en utfordring på en måte. Vi er opptatt av å bygge lokalforsamlingen. Det er på en måte en ting, og vi er opptatt av å bygge hjemme, og så kan vi glippe på en måte på det større perspektivet. Da. Så du tenker også at en må jobbe for å kunne knytte til seg ressurspersoner i andre organisasjoner for å få det perspektivet. Noen forsamlinger har misjonsavtaler med en eller flere organisasjoner. Mange har fremdeles sånn at det kommer talere fra både Israelsmisjonen og andre organisasjoner som er oppe og går da, sånn at en løser litt forskjellig, men det er nok kanskje behov for en større liksom sånn bevissthet likevel rundt det da, at det ikke mister det perspektivet. Ja, jeg tror det er viktig med misjon. Jeg er jo vokst opp i IMF selv, og jeg merker det nok at altså det misjonsperspektivet, eller med misjologi da, utover det er viktig, og det har noe å si for hele kristenlivet, for forsamlinger, for menighetslivet, og det hjelper oss også å se oss inn i et større fellesskap. En tilhører jo hverandre. Kristus, han har skapt oss til enhet. I seg selv har han skapt et nytt menneske. Der er vi innpoda. Og det betyr at vi har jo et globalt, universelt ansvar for menneskeheten. Og samtidig så mener jeg at vi har et ansvar for å gi evangeliet til det folket vi har fått det fra. Til Guds utvalgte folk, det jødiske
folk. Og det henger jo også sammen med våre røtter, sånn som vi var inne på i begynnelsen, at vi har noen røtter som stikker bak, vi, både til det nye testamentet, men også i det gamle testamentet. Vi er podet inn i noe som allerede eksisterte. Altså, Guds folk ble jo ikke funnet opp på pinsedag i apostlenes gjerninger. Det var noe før. Og det er jo dette Paulus som legger vekt på i sin undervisning, at vi er podet inn. Vi har fått medborgerskap, skriver han i Efeserbrevet. Vi har blitt regnet med i noe som allerede eksisterte. Og det er enormt stort. Og det gjør jo at uavhengig av konfesjon egentlig, og hvor en liksom hører til i kirkelandskapet, og hva uttrykk troen har fått, når vi går i dette rotsystemet nedover, så havner vi alle i det samme jordsmonnet, inn i det jødiske, inn i det nye og det gamle testamentet. Og det, tenker jeg, har enormt potensial, og der ligger jo enheten, som Paulus skriver om i Efeserbrevet 4. Da har han jo nettopp gått igjennom dette med hedningene som er podet inn, nytt menneske i Kristus, vi har fått medborgerskap og så videre. Og så skriver han derfor, legg alt inn på å bevare den enheten som ånden gir. Der er det en dåp, det er en dåp for jøder og hedninger, det er en tro, altså det, vi er podet inn på ekte. Vi er trua på Israels Messias. Og så tenker jeg også at et annet perspektiv er jo at det jødiske folk, skal det fungere som vitne, så trenger de jo å bli kjent med han de skal vitne om. Han som er deres Messias. Og her tenker jeg vi har et ansvar, tenker jeg da, som ingen kristne egentlig bør distansere seg fra. Det betyr ikke at alle kristne i Norge må støtte den norske Israels misjon som organisasjon. Men det anliggende her da, å dele evangeliet med jødiske folk, det bør en ikke distansere seg fra, tenker jeg. For det ligger på en måte i troen vår, i røttene våre, og i en større Guds, altså frelsesplan. Så det er spennende, og i den sammenheng så er jo våre to organisasjoner har jo litt ulik satsning. Og det er der jeg tenker vi kan få til gode synergier og gjøre sånn at vi hjelper hverandre gode. For vi har samme mål, vi tjener samme Gud, og så skal vi ikke gjøre hverandre i hermetegn her, men vi skal være med og hjelpe sånn at vi vokser, sånn at Gud blir æra, og mennesket blir oppbygd, og han blir opphøyd. Og i den forbindelse så tenker jo Israelsmisjonen at vi skal være en ressurs for sånne som IMF, og for andre tros- og kirkesamfunn i Norge og bevegelser. Og jeg vet ikke om du har, nå kommer jo litt sånne spørsmål, sier du her, men hvordan tenker du at Israelsmisjonen kan være en ressurs i møte med det Indremisjonen jobber med? Det du spør, det er jo veldig overraskende spørsmål. Nei, jeg må få kommentere litt kjapt først. Det er jo det veldig, altså det er mange innen IMF som på en måte har litt sånn Israels fokus da. Så den tid, og det er det jeg skal si, nå er ikke for å snakke ned det som fokus, men jeg når jeg reiste rundt som forkynner, så har jeg alltid liksom angsten for at noen, når jeg spurte, vil dere skal snakke om hos dere? Jo, vi må snakke om Israel i et profetisk aktuelt lys. For det er jo på en måte, ja, som dere har kjent med, det er jo en liten sånn vepsebol med mange forskjellige tanker og syn akkurat der da. Så det er jo veldig høyt på en måte Israels fokus i innad IMF, vil jeg si, og det er koblingen til GT og NT og sånt da. Men det, man tror vi har mer å gå på det som du egentlig spør om nå, men liksom den, hvordan kan vi bruke ressursene som Israels misjon har for å løfte fram det fokuset, at det på en måte ikke bare blir alt er viktig for oss å støtte Israel, støtte jødene, men også å få det misjonsfokuset i enda sterkere grad, og hvordan kan vi gjøre det, og hvordan kan vi på en måte bli kjent med de jødiske røttene til troen vår. Så jeg tenker akkurat det er jo, jeg tenker veldig relevant fremover, og som det er alt fra påskemåltid til jødiske høytider til. Altså det er på en måte for å forstå røttene og bare helt at forstå Bibelen da, altså sammenhengen GTNT, forstå ting som vi kanskje ikke var klar over, for at vi var ikke så godt kjent med på en måte bakgrunnen for hvorfor det er det som skrevet, hvorfor Jesus gjør som han gjør, for eksempel. Det er jo veldig mange sammenhenger som vi må ha litt kompetanse eller kunnskap om for å kunne se da. Så da tenker jeg at hvis institusjonen kan være god på
sin det som de har lyst til å være god på, så kan det trenger ikke vi det på en måte då vi bygger forsamlinger og så kan vi hente inn ressurser fra sånne som dere i stedet for å på en måte finne det opp selv da. Men det en snacks på en måte også, sånn, ja, det litt sånn geeky-snacks er akkurat det der som, ja, ikke bare sånn, det har betydning for troen vår, så ikke det, men at det mye sånn sammenhenger som man ikke bare ser sånn uten videre når en blar opp i Bibelen, men som en trenger hjelp til å se. Nei, jeg helt enig, og jeg tenker at vårt fokus er jo ikke, det nettopp på, og hvordan kan vi være den ressursen, hvordan kan vi hjelpe? Og jeg tror det at Gud ikke avhengig av den norske Israels misjonen. Han klarer seg fint. Han ikke avhengig av indre misjonen heller. Men jeg tror faktisk at norske kristenliv hadde blitt fattigere uten. Altså disse impulsene og de røttene og den kompetansen som Israels misjonen tilbyr. Det samme med IMF. At vi har en rolle å spille. Og der jeg spent på fortsettelsen også når det gjelder forsamlingsbygging, når det gjelder kristenliv i Norge, om disse røttene våre og det anliggende da, at vi har et hjerte som brenner virkelig for at mennesket skal bli frelst, mennesket skal få høre evangeliet, og få møte han som døde og stå opp igjen for dem, og at det folket som han er messias for først og fremst, skal få se at han er messias. At vi ser det inn i et større bilde, og at det perspektivet også blir viktigere for oss enn det vi kaller for sånne litt nerdete Israels interesser. Da. Så mange av de er viktige. Det er ikke sånn at de er helt uviktige alt sammen, men at det som er viktigste, det som Paulus sier, dette er et først for meg. Evangeliet, som er Guds kraft til frelse for jøde først, og den bønnen som Paulus har på hjertet i Romerbrevet 10, og ber av hjertet at de må bli frelst, at det er det perspektivet. Og da er ikke Israels teologi noe som er helt på siden av alt annet vi holder på med. Og av og til er det jo sånn, at når en skal ha noe med Israel på bedehuset eller kirke, eller hvor det er, så må en ha et eget spesialmøte. Da. Nå er det Israels møte. Og det er litt sært. For da tar en det ut av det andre. Det er noe som kommer på siden av, og som en kan velge eller ikke velge. En gir jo ikke det med andre sammenhengen, sier jo ikke det at i dag skal vi ha et møte, og det skal handle om, nå skal vi ha nådegavemøte, eller nå skal vi, altså, alt det andre er jo en integrert del av teologien og troa vår, men når det kommer til Israel, så er det noe som har skjedd at vi lager egne møter og egne interessegrupper. Men jeg tror ikke at Israels tematikk og Israels teologi er kun for noen spesielt interesserte, men det angår jo hele troa vår, på alle mulige plan. Og det angår Guds frelsesplan, og det angår misjon, evangelisering. Og det er det perspektivet jeg tenker vi må opplyse folk om, vi må informere. Og for min del så har det gitt en økt sånn bibelglede da, til å lese i Bibelen, og det likte jeg før også. Men når disse perspektivene åpner opp, da, en ser liksom kontinuiteten i Guds ord, fra første Mosebok til Johannes oppenbaring, hvordan Gud har en helt enorm suveren plan, der han velger ut dette folket, og i det løftet så gir han et universelt løfte. I deg skal alle folk velsignes. Og så følger dette løftet ut. Og målet vårt er jo det samme. At framfor Gud så skal mennesker fra alle nasjoner, alle etter, alle tunge mål og så videre, stå, regne framfor han. Og lovprise han i det evige. Det er målet vårt, det er det overordnet. Mm. Og der står vi sammen. Mm. Amen for det. Amen. Mange spørsmål, Andreas. Jeg vet ikke. Jeg er skuffende. Men hvis folk har spørsmål, så må de sende inn. Vi begynner å nærme oss en avslutning her. Men det er bare litt sånne overordnet tanker. Jeg kjekt å bli kjent litt mer med IMF også på vår side. Satsningen på familien, Avana, og forsamlingsbygging, og hvordan disse perspektivene av Israels misjon kan tune inn i dette arbeidet. Det gleder jeg meg til fortsettelsen på, for jeg heier dette fram. Og så har vi samme sjef da. Ja, vi har det. Det er Israels Gud. Og det er herlig. Det er herlig, ja.
Jeg tenker liksom det der med de lange, for et sånt barn- og ungdomsperspektiv, så disse lange linjer i Bibelen jo med på å, på en måte, for, ja, hva skal jeg si, ikke øke troverdighet, men i hvert fall få fram at dette her er troverdiggjort, det henger sammen. Det er jo 1000 spørsmål om Bibelen, og hvis du på en måte, ja, typen sånne Facebook-debatter, men ja, ulik grad av kvalitet på argumenter for og mot ting der på bibelske spørsmål, så er det veldig mange ting som kan slå i hel sånne, ja, dårlige argumenter da, hvis den er kjent med på en måte linjene og hvorfor, ja, hvorfor står det, hvorfor følger ikke det som står i Moseloven for eksempel i stor grad. Ja, det er mange sånne ting da som kan gi barn og unge en mer robust på en måte tro på Bibelen, så de kan stå for senere. Så jeg tenker at det der kan absolutt distansperson være med på å øke kompetansen på for oss også, og kunne bidra inn i barnesarbeidet. Om ikke det å ha en barnemøte om jødiske høytider, så kan jeg i hvert fall få inn liksom, ja, hjelp, være en ressurs på det hele bibelske perspektivet. Ja, jeg er helt enig. Og så er det også sånn at mange av de kristne høytidene også er jødiske høytider, da. Så det er noen linker der automatisk. Mm. Selv om ikke vi feirer Purim og Hanukka, så feirer vi jo påske og pinse og så videre. Mm. Så det er noen linker som ligger der automatisk, og som kan gi en enda djupere forståelse av de høytidene som er viktige, og som vi allerede feirer. Påske med påskemåltid, og se disse lange linjene. Pinse også, og se de lange linjene i pinse. Så jeg tenker, her er det er gullgruve. Her er det området. Og der må vi være med og grave. Vi skal gå til en avslutning, Andreas. Og jeg har lyst til å si tusen takk for at du var med og kunne ta en liten sånn overordnet prat og litt informasjon. Jeg synes det er spennende. Ja, det er absolutt det. Så er det også kjekt å invitere folk med på det og sette i gang noen sånne tankeprosesser. Og jeg tenker noe av det viktige vi gjør er jo å si at de ulike organisasjonene står ikke imot hverandre, men vi står sammen om et oppdrag. Hvordan kan vi gjøre hverandre gode? Fordi at vi har et felles mål. Det er viktig for meg, og da snakker vi nettverksbygging og enhet på ganske bra nivå, synes jeg. Og så har jeg lyst til å si, Andreas, at du er jo mye eldre enn meg. Ja, jeg er litt eldre, altså. Ja, og jeg husker, og for min del så husker jeg når jeg var sånn tenåring og du begynte å reise som forkynner og sånn, så var det med på å tenke at dette har jeg også lyst til å holde på med. Så det har jeg lyst til å si takk for nå på livesendinga, for at du begynte når du var veldig ung, og det forbildet du har vært. Og det er sånn som du også innleder med at vi er forbilder i familien vår, for de rundt oss. Og tenk også når vi er ledere i to forskjellige organisasjoner at vi kan stå sammen, så håper jeg det også er forbilledelig for andre. At vi kan være med og heie. Det er alt for mye sånn, det er litt masse drittslenging av og til og rundt omkring. Om hverandre, jeg er med den og du er med den. Altså. Men det å kunne stå sammen, heie hverandre fram, heie fram gode krefter og evangeliet, det tror jeg det er tid for fremover. Ja, men takk for det, Vegard. Det var artig å høre. Nå skal du si noe fint om meg. Nei, ja, altså, du er så skikkelig flink og bare dritgod i Bibelen. Og nei, bare tull. Jeg tror ikke jeg skal begynne å snakke om møttykket på Leknes og alt det der. Altså, det var utrolig kjekt å prate med deg nå, og ellers også. Så takk for at du var med, og Guds velsignelse til alt det du holder på med, både i IMF og IMFO. Like må det. Er vi veldig takknemlige for det samarbeidet vi alt har med IMF, både når det gjelder på Bilde Bibelskole og på mange forsamlinger og bedehus rundt omkring. Og det gir oss masse, og vi skal jobbe for at det skal også være en ressurs fremover som skal gi menigheten og forsamlingene masse, og også kunne være med og være den kanalen der engasjementet også får lov til å bety noe for det jødiske folk. Og det viktigste for det jødiske folk tror jeg at de blir kjent med Jesus, og får borgerrett til det evige land, til himmelen, rett og slett. Den nye himmel og nye jord. Ok, godt, Andreas. Da tror vi sier shalom. Ha det bra. Alt sånt. Ha det bra. Takk for at du fikk være med. Veldig greit. Ha det godt. Ja. Hei! Du, det skjer noe utrolig spennende her på internett den 4. mai, så da må du være klar.
For da møter du tre veldig flotte karer, og ja, det blir veldig bra. Jeg tror ikke du Lars Olav? Jo, det tror jeg absolutt, og det blir noe som kalles 20 spørsmål klokken 20. Og Ingvald? Da blir rett og slett en quiz for deg som interessert i å grave i Bibelen, studere Bibelen og finne ut hva det som står her. Så vi håper at du vil være med på denne bibelquizen med 20 spørsmål klokken 20 den 4. mai. Velkommen!